Nå brukes det jo voldsomt med penger på å finne piller for alt mulig, og det hadde kanskje vært en god idé å prøve å finne noen piller som gjorde at den perversiteten som de måtte ha oppe i huet, som gjør at de går på like kjønn i stedet for det motsatte kjønn, at de kommer på rett kjøl igjen. Altså, det er jo klart og tydelig en perversitet. Altså, det er jo et helt unaturlig kjønnsliv, altså, har en sett en naken mann og en naken kvinne, så kan det ikke være noen tvil om hvordan det var tenkt dette her. Det må bekjempes. Dann nimmt han Stuhl und ein Kaderschuss, gab es ein Blöcher in Land. Dann muss man homophile. Utenfor grunnskolen i Karasjok møter vi Lemehande, men minnene han har fra tida på skolen er ikke gode. Det lukter helt ut. Det lukter mosaikkelig på estet. Jeg er ikke... Det er ikke gifsig, men min kvasse er ikke gifsig. Jeg har ikke dette mannen min gifsig. Men det er fett med den da. Mattia er ikke at det... Oi, mot han... Omo. Jeg måtte han leve ikke en gare med nye små på bygden. Hva er det hun er i det? Jeg tror nok at ungdomsmiljøet i Karasjok kan karakteriseres som relativt tøft. I hvert fall i forhold til, kanskje ikke tøffere enn mange andre steder, men i hvert fall ikke noe mindre tøft. Da. Og at det viser seg at mobbinga baserer seg ikke bare på hvem du er, hvordan du er, men også hvem du er sønn eller datter til. Men jeg ser at det er et lite miljø, slik at det kan være vanskelig å finne noen som er lik deg, hvis du ikke er helt sånn, hvis ikke du passer med de andre på alle punkter. Så jeg tenker at en ting som kan være vanskelig er jo som en homofil å finne andre homofile eller lesbiske som du også liker som type. For det er klart at det eneste du da matcher på er legning. Du skal jo også treffe personer som du liker på andre måter. Slik at du kan fort bli ganske ensom hvis du står frem som lesbisk eller homofil. I hvert fall i forhold til å finne noen du kan ha kontakt med. Mitä minusta vastuu ja mä oon näin tohtu. Ja mä oon just muu. Mun en kanssa sähtänyt, että kohtsäkki mun huomu. Mun en äätin tätä säännistä mieskosuomia. Otanko se niin vähän paras. Karasjok är ett lite samisk tättsted med i overkant av 2800 innbyggere. Det är Norges näst största kommune i areal. Over 80% av befolkningen är samisk. Vi oppsøker lensmannskontoret uanmeldt for å finne ut mer om ungdomsmiljøet. Vi spør om politiet observerer mye mobbing blant de unge. Ja, så du får ikke noen kommentarer til meg. Ok. Det gjør du ikke. Nei. Du burde ha sagt til meg før. Absolutt. Ja, men det er ikke riktig måte å gå frem. Nei. Politiet vil ikke komme med noen kommentarer. Så vi oppsøker lokalbefolkningen i sentrum for å høre deres syn på saken. Jeg har ikke hørt noen sånne saker som har skjedd, men jeg hører at det er noe sinnssykt med mobbing der. 100% ren homo. Det er ikke det de gjør tap på andre gutter. Finns vel en eller annen tulling. Tør ikke å mobbe dem, de er så fæle å anmelde. Så lenge de ikke kommer på meg med det. Det er sånn som jeg hører det nå, så har det jo tatt helt av. Det må være riktig, gå riktig vei. Tjater jag nog att det går äppeläck när man kör min härliga mat. Din härliga så helt lika i det här målet inte tacklet, Tanja. Som
foreldre har du en tendens til å tro at barnet ditt er heterofil inntil det motsatte er bevist. Og vi har vært borte i ungdom som er så redde for å fortelle det at de vurderer heller selvmord framfor å stå fram som homofile. Så det er klart det kan få veldig store konsekvenser for en ungdom, det å være redd for at ikke du blir møtt på noen måte. Men jeg tror ikke ungdommen, hvis jeg da tenker hvor gammel er de når de begynner å skjønne at de er homofile. Noen sier at de har skjønt det fra de er 8 år, noen sier at de vet det fra de er 12-13. Noen er kanskje eldre, men en vanlig 12-13-åring tror jeg er rimelig blank på hvor han eller hun skal henvende seg. En 16-åring er også ganske blank på det. Vi møter Risten Ravna Hætta, lederen for Nettverk for lesbiske og homofile samer. Hun kan fortelle om sin kamp mot fordommer rundt det å være samisk homofil. Det har jeg faktisk vært initiativtaker siden 1987. Først så startet jeg alene med det, for at jeg opplevde det at det var veldig viktig at vi selv synliggjorde oss selv i samfunnet. Dette har jeg gjort siden jeg startet, og fremdeles er vi ikke kommet så langt, selv om vi skulle ønsket at vi hadde gjort i dag. Jeg skulle ønske at vår organisasjon ble litt mer finansiert. I 2008 da bevilget Sametinget midler til noen prosjekter som gikk på det her med å organisere samiske homofil og lesbisk nettverk. Ja, den som ble forsøkt organisert egentlig, den virket litt useriøs, vil jeg si. Jeg har inntrykk av at det nettverket er lagt død, at det er ingen som jobber med det mer. Vi har i 2008 så behandlet vi Sametingets likestillingsplan, og der inngår også det her med legning, religion, at man skal arbeide for likestilling i alle ledd i Sametingssystemet. Det kunne sikkert vært gjort atskillig mer der egentlig, men man er avhengig av at man får god kontakt med dem som er i miljøet.